meter. Curley og Lyles har begge løpt fort i år. 9,80 og 9,86. André Degas har vært svak i mindre stevner. Pleier å heve seg til Diamond League, og når det virkelig gjelder, tipper en av de tre tar den der. Ja, kommer av gårde på første skuddet. Bra åpning av Lyles, som er tett på her. Fred Curley går bra med pannebåndet der. Fred Curley er utenfor han med pannebåndet, men det er Lyles som kommer på selve oppløpet, og så kommer Curley på han. Men Lyles, han er der med 19,72, og det er nesten gyldig vinn her, pluss 2,1. Og den olympiske mesteren var ikke med i dette løpet.